Det på en dag som denne, å få være med og ære en av dem som var med på å utforme den grunnloven vi feirer i dag. Jeg vil påstå at Thomas Bryn hadde et liv med påvirkningskraft, til tross for at hans familie i flere generasjoner hadde vært alminnelige gruvearbeidere. Vanlige folk, som vi nå ville betegne det som. Fra å allerede som 12-åring arbeide ved amtskontor og avansere til skrivekarl, fikk han den inngangsporten han trengte for å studere juss og ta juridisk eksamen i en alder av 28. Og 32 år gammel ble han valgt som representant for Råbygglagets amt til Riksforsamlingen på Eidsvoll. Senere samme år ble han også valgt til å representere sitt distrikt i Stortinget og satt som stortingsrepresentant fra 1815 og 1816. Thomas Bryn ble født i Kongsberg 29. mars 1782 og døde 16. september 1827 i Larvik. 45 år gammel. Det er ett år eldre enn jeg er nå. Så jeg kjenner at jeg begynner å få litt dårlig tid. Og man kan bli stående i taushet og ettertanke. Og det er kanskje taushet og ettertanke som hadde passet eidsvollsmannen Thomas Bryn best. Redd for å tale i forsamlinger som han var. Kanskje på grunn av hans bakgrunn som gruvearbeidersønn. Eller hadde han bare behov for å tale da han virkelig hadde noe på hjertet? Der har vi meget å lære. Da Bryn først tok ordet i forsamlingen på Eidsvoll, så var det for å foreslå at kun norske innfødte, født av norske foreldre, skulle ha anledning til å bli embetsmenn. I dag virker dette ekstremt for de fleste av oss. Men det må selvsagt leses inn i den tiden som man var inne i. Forslaget ble heller ikke vedtatt, men førte til justeringer i andre paragrafer, og kanskje var han fornøyd med det. I 1816 ble Bryn utnevnt til byfogd i Larvik og sorenbergskriver i Laurvig grevskap. Familiens økonomiske og sosiale situasjon ble nå betydelig forbedret. Og jeg vil tro at han fikk 11 deilige år i vakre Larvik. I 1827 ble han på ny valgt inn på Stortinget, men døde dessverre samme året. Men som så mange andre er hans betydning viktig også etter hans død. Bryn førte en ganske omfattende dagbok fra tidene på Eidsvoll. Da Henrik Wergeland holdt på med sitt verk om Norges konstitusjonshistorie, kom han over denne dagboken og brukte den som en av sine kilder. Noen år senere, under riksrettssaken mot statsråd Vogt i 1845, fikk dagboken uventet aktualitet fordi det oppstod strid i en fortolkning av grunnlovens paragraf 17. Nicolai Wergeland trakk den frem som en viktig kilde til forståelse av hendelsesforløpet og bakgrunnen for hvordan ting er blitt som det er blitt, vil jeg betrakte som særdeles viktig, og flere kan takke ham for det. Så med dette sier jeg gratulerer med dagen, og så kan du komme med kransen.